Her sitter han ikke. Gjør det en gang til. Nå er det sånn alternative bilder med alternative mennesker. Og der er det stikker ulike filler i beina. Nei, det er sant, selv om det ser litt nødlagt i ulike filler. Det er et norsk lasteskip. Og du kan tydelig se forskjell på lasteskip og seilbåt. Hva er seilbåt?
Nå filmer jo han med meg. Det drar jeg. Mens Daniel lekte med badeskoene sine. Har du lyst på en du også? Stadig litt grann. Jeg ser en utgått sko. Det er der seilbåt. Jeg ser ikke forskjellen. Nei, jeg vet. Du er et vinde. Nei, jeg er i en annen verden. Det blir en veldig underholdende film, dette her. Det er jo den nye Fritt Vilt. Jeg har ikke følt som fjells da. Er dette fjells? Ja. Ja? Ja. Stein i vannkanten, kanskje. Esto es la vida. Jo, bla.
Rekkverket er for pysyr.